Det er klomt, han må fake til folk kan ofte ting. Det er en f*** Robert, har du ikke sett? Jeg tror ikke på han, jeg har da vel ikke sett. Der er grannet. Blink tre ganger hvis du er naboen. Morsom. Her er Cogwheel, forresten, nesten som min mentor, inn på badet. Jeg kan ta det nesten. Kult. Synes det lukter litt fist og annerledes, har jeg så sagt, men det er fint. Det er kjent en fan. Men så liker jeg ikke at du stoler veldig på meg, for det er som om du vet at jeg ikke er en av dem. Wait, little one. Ja, f***ing s***! Robert, Nei! Hjelp! Ikke meg! Hjelp! Hvor er han? Skal jeg ikke så svare, da? Amalie, er du? Hvem er du? Er du, Amalie? Hei! Det er Robert. Det er Robert, helt sikkert. Ja, jeg lover. Da må vi. Han er klom, så han kan ikke morfe til folk. Nei, Amalie! Gresskar! Han er et gresskar. Guide, det kommer et gresskar mot dere. Skyggen! Det er klom, han morfer ikke til folk kan ofte ting. Det er en f***ing Robert, har du ikke sett? Jeg tykker på han, men. Jeg har da vel ikke sett. Har du noe nøkker? Nei, hvor mange nøkker er det som har tatt? Jeg har ikke en dritt. Slutt! Oppbruk Kasper, tid på ikke stup på meg. Det er ikke meg! Er det noe som vil leve? Wait, little one. Nei! Jeg var død. Har du tatt deg sammen? Svar meg, ikke klom! Svar meg, klom! Fy f***, det var utmattet, ass. Nå ble du leket med som en jævla, ass. Det var på meg, Halvar, var det? Nei! Fy f***, ass! Var det meg? Det var meg. Var det Robert? Hvor kom du ifra? Sle, var du blant oss? Mens jeg stod og prøvde å kjempe for min uskyld. Når du og Thomas og en kar står i dag i trappa, og jeg står altså i gresskar, du bare, det er Robert, men jeg tror det ikke. Ja, du fikk med det. Jeg stod rett ved siden av dere, jeg måtte holde meg for ikke å flire. Det er en f***ing Robert, har du ikke sett? Jeg tror ikke på han. Jeg har da vel ikke sett. Slutt å bruke Kasper tid på ikke stup på meg. Ja, men jeg var sikker på at du bare spettet. Du er den klovnen din! Jeg er på å pila og kjempe for livet, så hører jeg til og med fra andre siden. Jeg tror den halver, jeg vet. Det var faktisk som reagert mest, jeg vet ikke. Jeg tror hvorfor jeg reagerer på hodet nå! Partiet spas, fyrtigvisen.